Ja, president, det jo greit å minne statsråden om at det en krevende situasjon ute, og jeg vet også at statsråden veldig klar over det. Men i DN i dag så går jo oljeingeniøren Tale Meling ut og sier at det en veldig krevende situasjon å være oljeingeniør, bli sagt opp, kalles muligheter har man. Erna sto jo her i spørretimen og sa at det er bra at ingeniører bytter beite, men når oljeingeniøren sier at det er vanskelig å bytte det beite, så tror jeg vi må ta det på alvor. Kalles kompetansebro kan man bygge i forhold til den situasjonen de står i. Vi opplever sjøfolk blir satt på land, verfta får ikke nye kontraheringer, redere legger skip i opplag og flagger ut, og leverandørindustrien trenger også både vedlikehold og modifikasjoner som gir oppdrag, men også kompetansetiltak og rullerende permitteringsregelverk. Hva er det statsråden vil gjøre? Er masterplanen rett og slett å fortsatt vente og se? Og som statsråden sa i stad, følge situasjonen nøye? I så fall, hvor lenge skal man vente før man faktisk gjør grep? Statsråd Mæland. Ja, president, jeg kan godt gjenta det viktigste vi gjør når vi legger til rett for omstilling, det er å sørge for at næringslivet utvikler seg. Det er å være med på et tydelig spleiselag, slik at alle deler av næringslivet kan utvikle nye produkter, nye tjenester, forbedre det arbeidet de gjør. Det er å bruke mer tid på verdiskaping, det gjør vi når vi kutter i skatter og avgifter, det gjør vi når vi har en historisk satsing på næringsrettet innovasjon. Dette ser du ikke resultatet av i morgen, men du vil se det på litt lengre sikt, og derfor er det viktig og riktig å gjøre det. Og så kom det tiltak i revidert i går. Vi vil også følge situasjonen nøye, men i motsetning til Arbeiderpartiet så tror ikke vi at dette er noe som skal repareres over natten. Dette må vi igjennom. Og så skal vi også, og det vet representanten, legge frem en maritim strategi som ikke minst skal legge til rette for fortsatt maritim virksomhet. Vi er verdensledende på dette området, og det skal vi sørge for at vi fortsatt blir. Men det å gå gjennom en omstilling, det å legge til rette for nye arbeidsplasser, det er viktig at vi går gjennom.